I dag er det søndag den 8. september, og jeg har tatt turen opp på Toreheia. Det er veldig fint å gå opp hjemme ifra. Slippe å kjøre og alt. Og det er et av de fineste områdene i hele Askvoll, vil jeg si. Nå sitter og ser ut på øyene i Flora. Jeg kjenner veldig de fleste der ute. Det er jo Kinn, Rekstad, Skorpa, Batalden og Hovden da til Øygre. Og Tansøyna der i midten nord, og så her ligger Svanøyna her nede. Nå ser vi da til Flora. Nå er det veldig disig der i dag, så det er ikke sikkert det blir noe sånn særlig bra dette her, men den er en liten smak på hva det er da. Og her er jo da inn til Førdefjorden. Høydalsfjorden der borte. Håsteinen. Og så innover til Vevring da. Og mot Bleia. Han kommer frem der. Det er flott lys inne i fjellet, flott blålys. Det er inne mot Snønipa ser vi vel der inne. Jeg vet ikke om det kommer frem her, men så har vi da mer de vanlige her inne. Kringla, Postdalsengenipa, Hertrenipa. Og så ser vi hit igjen i Portafjellet der nå. Og Vardenova der. Nå blåser jeg vel frem for kanten her, men Skålefjell og Svarthamrane, Moldura. Jeg går frem på hennes side. Her var Moldura der. Nå sitter vi akkurat ned til Stormfjorden, da må jeg bo på kanten der borte da, men nå ser vi ned Eidsfjorden der borte og mot Atløyna og Alden og ut igjen ut til Stongfjorden. Og så mot Staveneset der ute i midten nå. Og så er vi da ut igjen i Mangevatna. Nå skal jeg videre utover her, så jeg går ut på Skylefjellet. Det er vel ja, en liten halv time eller noe sånt. Det går bra utover. Så har jeg tenkt å fiske litt ned i Mangevatna. Og se om det er noe liv. Før jeg går hjem igjen da. Så jeg bruker noen timer oppi her i dag. Fantastisk flott. Herlig. Litt vind, men det er jo god temperatur. Altså. Det er jo nydelig. Fantastisk. Jep. Da får de ha en god vek alle sammen. Og godt valg. Da får de huske på å stemme rett da.